Det er altså en så fantastisk dag i dag, og vi i Isplasteret er her sammen med Audhild. Hei, Audhild! Hei! Du bruker isplaster en del. Hvorfor det? Det gjør jeg på grunn av alle håndbadskadene jeg har hatt. Jeg har operert 5, 6, 7 ganger, og nå har jeg satt inn protese. Det fungerer ikke akkurat sånn som det skal, men jeg har i hvert fall sluttet å ta tabletter. Jeg bruker bare isplasteret nå for å døyve smerten. Bruker du det nesten hver dag, eller? Nesten hver dag. Når det er veldig aktivt på jobb, så bruker jeg det da også, og da døver det smerten på jobben også. Ja, supert. Tror du det kan fungere for andre med kneproblemer? Det tror jeg absolutt. Det fungerer veldig godt på meg, men jeg tror folk bare må prøve. Vi er så forskjellige alle sammen, så prøv da vel! Yes! Takk for praten! Takk selv!